Da er vi i gang med ny uke, og vi har flyttet oss fra Steinkjær til i bilen på vei til Hitra. Oi, sjåføren med, og jeg har fylt bagasjerommet med staver og ski. Så ja, i dag er det 20 km intervallstart på Hitra. Vi skal gå fra Ulvan til Filland, så veldig lokalt her nå. I hvert fall for de internasjonale seerne, men det blir spennende. Vi har 1,5 timer igjen, så det nå bare å sitte i bilen og slappe av, og så er det ikke så alt for lenge til vi skal starte. Så da bare heng med, og så tror jeg det blir en spennende uke med mye toppreisveke og mye skiring. Så da Ola skal være med å filme, så får vi forhåpentligvis opp nivået et lite hakk. Så da snakkes vi litt senere. Her kjøres det. Amcar-treff, ja. Kjøres det på. God morgen. I går så ble det jæklig travelt når vi skulle hjem, og tida gikk egentlig litt fra meg, men nå så er vi kallet å komme hjem. Det er en ny dag, sola skinner. Jeg skal ut og trene nå på morgenen, klokka er rett for 8, så jeg skal ut og gå noen timer på rulleski, og så skal vi jo etterhvert kjøre til Uren og gå nytt skirenn, men for å ta skirenn i går så var det alt annet enn bra, det var skikkelig dårlig. Kroppen syntes rabba ut, og synes det var kjedelig å gå, så ja, jeg har egentlig ikke mye mer å si. Så nå må vi få på oss rulleskien og komme oss ut på ski her. Da er vi klar da. Veldig straks. Skal vi ut og fær. Så nå er jeg klart for dag 2 av toppreisveka. Så vi har vært og trent, som dere så. Så tok jeg maskinen i dag, og så for jeg til trent. Og så var jeg i min egen boble, og så kom jeg hjem igjen. Så nå skal dere få være med og følge med litt mer. Nå skal Ola være med og filme, og da blir det litt lettere. Så skal vi bare si kjør biltur, og så ses vi øvre. Ja. Så litt b-roll nå. Ja. Jeg fikk det før short. Det er bra. Au. Det er artig med skjøringen av folkens her. Ja. Spesielt for dere som kikker på. Sprint da, ja, ja. Det er jo litt gøy. Ja, ja, det er litt artig. Det var litt tungt også. Men husk på at vi bare er i august, så det er som problemet. Det er liksom digg å slappe av litt i august da. Ja. Det er fortsatt sommer nå, 25 grader. Jeg har egentlig lyst til å spille fotball og bad. Spille fotball, det er langt, men sant, ja. Skiring må vi gå. Ja. Så får vi henge inn i banen, ja. Det er nice at du har begynt med rød hjelm. Nei, rød hjelm, så det er gul hjelm. Det er så mye lettere å finne deg. Lettere å finne meg, det er bra. Det er derfor den er her. Det er for at den skal vises. Både her og i trafikken, så enkelt det er. Men ja, vi er ferdige med kvartfinale. Vi er ferdige med åttendelsfinale. Tok vi flere rekkefeller her, men åttendelsfinale og kvartfinale er vi ferdige med. Så mest er nå i semifinale. Mot Emil Iversen. Så får vi se om det er noe punch. Ja, det blir trygt det. Vi ser. Det føles veldig lite rått ut. Så ærlig må det være. Det føles seikt ut og... Nei, vi får se. Nå blir det semifinalen neste. Kjør da. Kjør. Vi er i samme familie, så vi kan stå her. Jeg vet. Vi har hengt så mye sammen at vi kan stå til. Ja, men hva så ser du her? Vi har fått egen bås egentlig. Ja, den båsen må filmes. Ja. Det er viktig. Så... Ja, se her. Her står det. Ola Klæbo. Så vloggen er jo satt ut på nye ideer. Enormt. Grattis. Jo, takk.
det ble ikke så jevnt. Det var jo kjedelig. Det var alt for store avstander. Ja. Det var for store differenser på forskjell på løypene. Så dessverre, men sånn er det. Så vi får ta med oss det vi får, og så får vi... Bør vi egentlig... Du har litt opp til Valnes i morgen, da. Fortsatt. Opp til han, ja. Ja. Jeg har sikkert et minutt inn, ja. Ja, ja. Så det skal jo holde jævlig. Nei, ja, det er jo ikke sjans. Det er helt sjansløst. Men vi er jo ikke her for sammenlagsgjern. Vi er for gode opplevelser. Vi er jo for å ha det fint. Ja. Og det har vi hatt i dag. Ja. Vi har hatt det fint. Ja, det er bra. Og det er det vi skal ha det videre. Ja. Så jeg tenker at nå skal vi på premieseremoni. Så skal vi komme oss til Trondheim. Ja, deilig. Så fint blir det også. Ja. Det blir... Skal vi trene litt unga i morgen. Det er mye som skjer på planen. Det er bra. Så ta med oss noen premiegreier her nå. Men hva tenker du om tanken om å skaffe oss en bås i World Cup? Jeg tenker at det er definitivt det minste vi må ha. Ja. Absolutt, absolutt så må vi ha det. Ja. Det er nesten. Ja. Johannes Høstflot Klæbo Byåsen i Russland. Det er klar, ikke vi? Ja. Vi får prøve å se om det er nå. Fart. Der har vi Fyril Livre Knudsen igjennom på start nummer 1. Er det noe fart da? Nei. Det er ikke oss. Vi bør se. Ja. Vi skal nå gå fyring. Ja. Får vi prøve. Selv om det er på. Så varme opp litt nå. Spør han hvor lenge vi skal gå. Langt. Ja, du vet ikke heller. Som har finnet den. Så det er målet nå, som skal henge meg på tirøy. Det er tungt. Konkurrerer med at vi er fortsatt for dårlig i skate. Vi er nødt til å ta grep. Og så enkelt er det. Men vi får ta med oss at vi er fortsatt 3 måneder unna vinteren. Det er jo viktig å ta med seg. Var det noen kule klipp? Ja. Det er bra det. Var det jo det? Hæ? Var det jo det? Ja, det er viktig. Så nå må vi ta helg. Lørdag. Avslutte uka, eller? Ja, spørsmål om du mener vi har nok. Ja, hvis jeg topper et sekke alltid her. Ja. Ja, da kanskje vi må ha noe i morgen. Så jeg tror ikke vi skal si oss helt fornøyd helt ennå. Nei. Vi får se. Vi tar det som kommer. Men vi tar i hvert fall å si at takk for i dag. Ja. Og så snakkes vi. Nå må vi gå tilbake til alle de andre mediene. Så her er en liten gave til. Her kan du få starten med mitt, så vi kan få et sånn souvenir. Takk. Kunne gi den her til faderen og fylle den opp med laks. Da, folkens, må vi avslutte uka. Det er jo mandag. Jeg har egentlig begynt å filme nå til en ny uke, så jeg må huske på å avslutte den uka som vi har vært i. Toppresveka, takk for nå. Det har vært en 3 gode konkurranser, så jeg tror egentlig vi gjør den kort. Og så ses vi neste uke med mye god trening. Så nå ligger jeg her og slapper av og... har trent ferdig for i dag, eller for første økt. Så vi snakkes neste uke, folkens. Ha det.